Björn är i form igen. Ja. Ja. Sliten. Litt sliten. Det är mer sliten än i fjol. Ja, en annan utgave i år än i fjol. Ja. Du har gjort ting eller varit nöjd att göra ting lite annorlunda. Ja. Jag har fått mig två nya jobb som är lite mer stillsittande än i fjol. Så jag är ju och reducerar med över 1000 kalorier dagligen. Och det märks. Man skjønner hvorfor folk hater litt på slutten. Jeg har jo hatt det bare... Hadde bare fru og gammene hele veien frem til fra scenen. Men i år så merker jeg det der... sove dårlig, fryser, cravings... Altså alle sånne ting som jeg egentlig ikke er kjent med kommer i år. Så, ja. Du måtte slite litt mer for å komme i form, vet du selv? Ja, men det var ikke før de siste... 4-5 ukene nå, hvor jeg har kjent på det da. Så det har ikke vært hele veien, for jeg har jo ligget ganske høyt fra starten av. Men jeg skjønte fort at hvis jeg lå såpass høyt, så ville jeg aldri nå den formen som jeg ønsker. Så da måtte jeg ned på 2000 kalorier da, som 1200 mindre enn det jeg lå på 17 i fjor. Det sant. Det stor forskjell. Mm. Og sen på treningsveien så har du gjort ting litt, eller begynt med noe nytt nå framfor de siste 4 ukene, som vi så litt av i sted. Mm. Jeg abonnerer på noe som heter MAS, som kommer en gang i måneden, hvor det er en del anerkjente, kalde guru, som i hvert fall eksperter innenfor fitnessfeltet, som setter sammen de beste artiklene og studiene fra måneden. Og så tok de for seg en studie fra i år, som går på stretching mellom hvert sett. Og at det hadde da en signifikant effekt på muskelstørrelse. Og dette har jo tidligere bare vært en sånn bro science tankegang, og at man har brukt dogcrap på FSC7 tidligere, men nå er det jo faktisk bevist. Og det står størst effekt på vastus lateralis, altså muskler som ligger på utsiden av låret. Men så også en markant bedring i alle de andre muskelgruppene også. Så jeg har jo prøvd dette her de siste 4 ukene. Jeg vet ikke om det er det, eller at jeg har redusert antall sett på brystet. Men i hvert fall har jeg fått et litt mer fyldere og litt bedre bryst i løpet av de siste måneden. Mm. Og jeg leser meg også på hva som er optimal med tanke på sett på per muskelgruppe også. Og trodde at det mer er bedre, men det stemmer ikke alltid. Så at jeg skriver ned antall sett per uke, og så øker jeg gradvis, og så kjører jeg en liten deload etter en sånn mesosyklus da. Forløpig så har det vist gode resultater, bare på en måned på slutten av en diet. Så jeg tenker hvis jeg da gjør dette her et helt år, så kan det ha stor effekt. Ja. Og det gjør du på alt, da, denne stretchingen, så mer eller mindre i hvert fall? Mer eller mindre på alt, bortsett fra trapezius, øvertrapezius, eller traps, som man sier på gymspråket. Og så tar jeg ikke på mage, men bortsett fra det, og ikke biceps, fordi der jeg føler jeg trenger ikke noe ytterligere effekt der. Det er mye bedre å ta på de områdene som du trenger forbedre, og det er jo blant annet bryst og skuldre. For det var det jeg fikk høre i fjor og i forrige fjor at jeg må forbedre, og det har jeg prøvd å gjøre noe med. Du har også byttet klubb. Ja, igjen. Igjen? Ja, det er min tredje klubb nå. Så nå er jeg på stille på Haraldsgym. Og det er jo ganske logisk at jeg velger en Oslo-klubb når jeg bor i Oslo. Det var litt langt å reise den siste? Det var litt langt å reise. 4 timer til Arendal, og så posere en time, og så 4 timer tilbake, og så er du på underskudd.
Ikke at jeg hadde så store problemer med det I fjor, men jeg tenker med sånn som jeg I år, med alle de negative bivirkningene, så tror jeg ikke det hadde vært så trygt. Jeg har ikke noe Tesla som kan bremse på meg. Nei, det ikke sant. Og nå det Oslo Grand Prix som skal over for tur, en uke igjen. Ja. Blir det, om du nå kvalifiserer til EM, satser du på det også da, eller? Jeg var jo EM I fjor, og da tok jeg det bare som en sånn ferie, og jeg visste at jeg var veldig tynn. Men I år så det litt, med tanke på å ha fått meg to nye jobber, og så det litt andre prioriteringer, så med mindre det går hele veien opp, og da snakker jeg om å vinne klassen min og vinne overall, som på en måte vinneren av vinnerne. Da veier det kanskje for at jeg vil gjøre det, men hvis jeg bare vinner klassen min og ser at skal det gå ytterligere flere uker med diet nå, ja, da jeg må gå I tenkeboksen. Jeg har ikke sagt ja eller nei, men akkurat nå så jeg litt sånn på vippet på begge sider, egentlig. Ja. Men nå med tanke på at du går så mye lavere nå, er du mye mer sliten? Du sånn at du gleder deg til å bli ferdig? Ja. Kort og spesielt, ja. Det skal bli godt å kunne leve igjen. Jeg har I fjor så hadde jeg jo som sagt over 3000 kalorier. Jeg hadde muligheten til å fylle kaloriene med ting jeg liker. Jeg spiste jo mye brødskive med brunost I fjor. Det var jo ikke trening mot det. Den brunosten har utgått nå. Selv om jeg kunne hatt rom til det, men den fyller så lite, så jeg har jo heller tatt mat som gir meg mer metthet og spist mer grønnsaker I år kontra I fjor. Så jeg gleder meg til å kunne spise normalt igjen. Fordi ja, jeg spiser fortsatt fleksibelt og spiser hva jeg vil, men jeg har blitt litt mer rigid. Selv om, fordi jeg ligger såpass lavt på kalorier, og da må jeg velge mat med omhu. Må prioritere litt hva du spiser. Ja, og da kan jeg ikke spise det samme som samboeren min, eller jeg gjør I sosiale lag. Og da går det litt på mine prinsipper, at hvis det går for mye utover de rundt meg, da det mye bedre å trekke seg tilbake og så gi seg. Med mindre du får en jobb eller en livsstil som du klarer å spise nok igjen da. Ja. Det ligger på 2000 kalorier, og så skal du gamble på hva vi skal til middag I dag. Om det laks, så har du jo ingenting, for det så mye fett. Men om det kylling, så har du faktisk ganske mye med mat. Så jeg velger jo gjerne de mat som mye mer magert, kontra I fjor, hvor jeg egentlig spiste det jeg følte for den dagen. Du spiste også mer protein nå enn I fjor? Ja, litt mer. I fjor, så I og med at jeg lå såpass høyt på kaloriene, så dekket karbohydratkilden mine, dekket mesteparten av proteinbehovet. Altså jeg lå 1,8 gram, de sier jo 1,8 til 2,2 optimalt. Men når du spiser over 3000 kalorier, ligger lavt på fett, så tar risen og pastaen en del av kakaen på proteiner, og det jo ikke optimale proteinkilder. Og så var det da bare en 100 gram kyllingfilet ved siden av, eller laks, eller whatever, og så var det bare brødskive med brunost, og det var mye brød. Og ja, jeg kom I form, men det tærte på. Så I år så tenkte jeg at jeg kan prøve en litt annen vri. Jeg økte til 2,5, som litt over det som anbefalt. Så får vi se da om det kanskje var for mye igjen, og det kanskje skal reduseres til 2,2 neste gang. Jeg startet jo første gang jeg stilte, så jeg la opp mot 3 gram. Og hvis du ser bildet fra da, så jeg mye mer crispy ut I fjor, på 1,8 gram. I år slik at 2,5, så kanskje en mellomting, at kanskje ikke blir like crispy. Men at 2,2 kanskje optimalt. Jeg vet ikke, så jeg gjør jo alt selv. Og prøver å finne ut hva som passer best for meg, og hva som optimalt I forhold til hva studiet sier. Jeg vet, du nevnte også I sted at du kanskje har lyst til å prøve deg I styrkelyft. Ja, jeg har tenkt. Jeg har jo bevart styrken gjennom hele dieten, heldigvis. Jeg merker at det litt... det knirker og knaker litt sånn steder som jeg ikke har merket før, men det vel ganske normalt på slutten av dieten. Men styrkemessig så
ganske høyt oppe. Og jeg tenker hvis jeg da jobber systematisk mot noe, som jeg har gjort mot mensfysikk på, så kan jeg faktisk bli ganske sterk i de baseløftene også. Som igjen kan kanskje gi meg fordel senere, når jeg kommer tilbake til for å stille da. Mm. Eller om jeg skal kjøre en dobbel. Vi får se. Det er vanskelig å være rasjonell på slutten av en diet. Så nå det bare egentlig fokus på det som skjer neste uke. Og så får vi hele talet derfra når ting har estimert eller har optimalisert seg da, med tanke på hormon og humør og alt til høsten. Og hjernefunksjonen, ikke minst. Ja, jeg har blitt en ekstremt distre person. Som jeg sa til deg, jeg skulle ønske jeg hadde en sånn PA som plukket opp ting for meg, for jeg legger jo ting overalt nå. Så jeg prøver egentlig å holde meg mest hjemme og kjøre kollektivt, for da vet jeg at det var sånn. Jeg gjør i hvert fall ikke noe dumt i trafikken. Men om jeg skal ukelyft, hvilken vektklasse, eller tenker du din off-season-vekt på cirka 90 kilo, du? Nei, det blir 83. 83 kilo? Ja. Ja. Det 90 jeg vil ikke opp dit igjen. Jeg trodde, jeg prøver å ligge meg omtrent 10 kilo over senevekt nå. I og med at jeg veier 80 nå, så blir det nesten opp på 90, men jeg prøver i hvert fall kanskje opp mot la oss si 86-87 nå off-season, og så kommer jeg ned til 83 når jeg skal stille i styrkeløft da. Og da er det jo ikke estetikken jeg går på, da er det bare å bli sterkest mulig. Så jeg har jo rådført meg med en del av de som sterke i Norge, og mange av dem jo villige til å hjelpe. Og så leser jeg også studier som går på styrke. Men igjen så viste det seg at man skal ikke skille de to som to grener, at det hypertrofi og styrke. Men hvis man da kombinerer dem, så kan det ha en ytterligere effekt da. Mm. Så jeg skal ikke kutte ut typisk bodybuilding-trening, men ha mer fokus på en progressiv belastning over tid på de tre baseløftene. Mm. For jeg har jo ingen skader nå, som jeg har hatt tidligere. Med tanke på den skulderen som jeg nevnte. Ja. Men du sier du ikke opp til 90 kilo igjen. Nei. Hvorfor ikke? Det ikke optimalt. Altså, du når, altså, jeg har trent såpass lenge. Du klarer ikke å hente mer muskelmasse. Altså, alt over en viss, jeg tipper alt over 85. Så vil alltid bare bli fett, så legge seg som fett. Og så mister du uansett hvilke muskelmasse når du skal ta av det. Ja, ikke sant. Og jeg trives bedre på 85, 86, rundt der. Føler meg bedre, og når du ligger på mellom 10-15% fett, som på en måte det mest optimale for menn, så tror jeg det blir lettere for meg å gå på en ny diet da, i stedet for å være opp mot 20% som kanskje var i år. For da blir det fort veldig dropp i starten, og så sliter man veldig på slutten. Så det blir ikke å spise over 5000 kalorier off-season nå? Nei, ikke bare. Som sagt, nå har jeg to nye jobber også, så da kanskje 4000. Ja. Mm. Tilbake til styrkeløft. Hva er dine pers i de forskjellige øvelsene per i dag? En RM har jeg ikke tatt på lenge. Hva tipper du? Tipper jeg kanskje å ha i mark har jeg kanskje 230-240. Det er respektabelt. Jeg har en 5 eller 6er på 205. Ja. Så jeg tror jeg har rundt 230. Så jeg har ikke prøvd det. Og det har også blitt gjort en formel på det også. Og markløft er faktisk den formel. Altså de estimeringene man har av kalkulatet på nettet, så er det faktisk markløft den som skårer dårligst ut. En benkpress og kneve, så er det ganske nøyaktige, eller mest nøyaktige er jo sånn velocity med hastighet, men hvis jeg tenker kalkulatet, så er det på kneve og benkpress har de gode kalkulatere. Markløft er veldig vanskelig, så jeg vil si estimert rundt 230. Knebøy har jeg kanskje 100 og... Jeg har 175. Men jeg tipper det skal ikke lang tid før jeg kommer over 180, 190, ja. Målet er jo 200 i løpet av
Och det är ute någon form för utstyr, det är inte bilen eller? Ja, det är utstyrsfritt. Och så bänkpress, som är min svaga sida, så har jag kanske 130-135 nu. Jag målar upp till 145-150 till nästa år. Och hvordan är det hvis du då sammenligner deg med de beste i Norge? Hvordan, jeg har ikke sammenlignet meg. Jeg har dette bare lekt med litt med tanken. Men nå har jeg jo vært i toppen i det jeg drev med nå, men jeg kan ikke ha de ambisjonene. Da blir det bedre for å oppleve det og ha en erfaring med det og eventuelt bruke det på fremtidige klienter som kanskje har lyst til å prøve å stille. For da har jeg i hvert fall noe å komme med. For akkurat nå så henviser jeg litt til folk som kan det. Og akkurat nå så er jeg er ikke det sterkeste kortet å spille på når det gjelder styrkeprinsippet. Mens hypertrofi føler jeg at jeg har ganske greit på. Du driver også å coache broren din, fortalte du? Ja. Han har jo lekt litt på tanken at han skal stille i noen år, men han er jo en person som har valgt fotball, som er veldig bra. Han har spilt fotball frem til i fjor, så han har jo trent lenge, men han har ikke trent systematisk styrketrening før i fjor. Og så ser jeg Thomas, som han heter, at du vil ikke nå toppen etter et år, men du kan få en erfaring med det, og så kan du komme tilbake om noen år, så vet du hva du må jobbe med. Så vi satte en ganske aggressiv bulk på ham, og en ganske aggressiv diet på ham. Jeg gikk jo egentlig ganske... Jeg gikk alt for hardt ut på ham på bulken. Så vi gikk jo opp fra... Det var 77 kilo i juli, og så over 90 kilo i desember. Og såpass, ja. Ja. Det var ikke bare muskler, det. Nei, det var det ikke, men jeg hadde... Hvis jeg skulle valgt i dag, så hadde jeg egentlig stoppet på 85, så var det 5-6 kilo for mye. Så han begynte på dieten i desember, på bare 90 eller noe sånt. Og så i dag... Så veier han 73. Såpass, ja. Så det er jo 17 kilo ned. Og jeg mener fortsatt at han har litt å gå på. Så da ser jeg at det... Hvis du tenker at han bør ligge som 10 kilo over senevekt neste gang, så tror jeg han bør ikke gå opp mer enn par 83-80 neste gang. For å ha en såpass stor svingning, Nei, jeg tror han har alltid verre på det enn meg. Ja. 17 kilo, det er mye. Ja. Nå da, hvordan føler du deg innenfor neste helg? Nervøs? Ja, egentlig ikke så veldig nervøs. Jeg er bare litt mer spent på om jeg klarer å se bedre ut enn i fjor. For hva andre gjør og sånne ting, det får jeg ikke gjort noe med. Men jeg har i hvert fall gjort mitt i år for å komme meg ned og bli en bedre utgave av meg selv. Men jeg tror ikke jeg er like crispy, kanskje litt større i år. Og jobbet litt mer med poseringene, for det følte jeg tenkte. Så vi får se. Mye som skjer løpet den siste uka nå. I tanke på at jeg responderer veldig godt på karbohydrater. Så blir det jo da en litt sånn depletion, at jeg kutter ut karbo første dagen i uka, og så blir det da ganske heftig påfyll på slutten. Noe jeg gjorde i fjor fungerte veldig bra, og jeg skal ikke gjøre det med vann og salt. Det skal være relativt høyt hele uka. Relativt normalt hele uka. Hvor mye karb fyller du på med da? Det kommer også helt an på, men jeg tror jeg kommer til å ligge estimert mellom... Altså i starten fra mandag kommer jeg til å ligge på rundt 40-60 gram. Frem til torsdagen. Og så tror jeg jeg skal ligge på kanskje 600-800 eller sånt på fredag. Vi får se. Det er bare å glede seg til fredag, da. Ja, det er bare å glede seg. Og da blir det jo da at jeg reduserer proteinet og fettet den dagen der. Sånn at det karben
den dekker egentlig proteinbehovet. Mm. For i og med at du får rett såpass mye, så du over, over det som man estimerer en veganer trenger. Da. Veganere trenger jo gjerne høyere, høyere protein i løpet av en dag. Da blir du, du blir nesten veganer for en dag. For du spiser bare, bare ja, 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 ris, ikke ja, ja. Sant? Eller, ja. Trener du hele uke? Helt fram? Ja, trener hele... Som vanlig, eller? Ja, fredagen blir det litt annerledes. Da blir det litt mer fokus på å få inn... Jeg hører sitt rart, men det de sier på, her da, på, på gymmet å få inn karbonmuskler. Og det at det blir litt mer pumpe og litt sånn sirkeltrening og bare litt sånn lett. Mens mandag til torsdag så blir det kanskje litt lettere enn vanlig, men samme program og ja. Egentlig en helt vanlig uke som ellers. Har du kjørt noe med cardio denne dieten? Litt mer cardio. Du var nødt til det, rett og slett? Jeg var faktisk nødt til. Jeg kunne ikke kutte mer på kalorier. Men det ikke mye. Jeg har kjørt 20 minutter tre ganger i uka. Så det ikke, det ikke voldsomt. Nei, det ingenting. Nei. Men for meg det jo da 60 minutter mer enn vanlig. Ja, ikke sant. Så... Nei, jeg kunne sikkert kjørt cardio hver dag, men nei, jeg føler at man trenger ikke cardio. Og jeg har jo gått med, jeg jo form, men jeg kunne sikkert at dratt den enda mer, men da sikkert gått med bekostning av muskulaturen. Så de 20 minutter følte jeg holdt. Ja. Ja, men det bare ønsker et stort lykke til. Ja, takk. Så ses vi innveien. Takk for det du.